Jeg mener at, at en ekte rikdom, det er kunnskap, visdom, og ikke det du har på deg. Det er det som definerer hvem du er. Låten handler om hvor fucked up systemet er. Det var vel bare så jeg hadde skrevet en stund, og så samlet de opp, så følte jeg det var riktig tid å slippe det på. Låten er produsert av Guardian, en fra Mandal, sjekk han ut, en av de råeste, heiteste nye produsentene om dagen. Sessionen var med Kaim, som kom på titlen. Så jeg satt og hadde en liten skrivesession med han her Kaim, som var en av de unge, new, up-and-coming produsentene om dagen. Og låta ble til. Responsen har vært utrolig bra i forhold til at de jeg ville treffe med låta da. Ikke så mye fra... Han treffer... han treffer en god del folk. Låta er litt ikke spesiell, men låta treffer en god del mennesker som faktisk sitter på en del følelser og tanker om visse ting. Men jeg følte han traff de han skulle treffe, og jeg har fått mye fette tilbakemeldinger fra unge kids overalt som digger låta og som har fått de til å tenke da. En bra låt. Om dette ingen vet om dritt, er det fucking struggle siden fødsel dette er real. Det du ser på film, ja det er dagligdags for G's. Vi er vokst opp i det her, så vi ikke dømmer for å si at systemet det er fucked up. Fucked up. De vil kun se oss locked up. Locked up. Det er fucked up. Fucked up. Hooke betyr veldig mye for meg, eller hva vi har gått gjennom i ungdommen. Som de fleste kjenner meg allerede som Belicio, BVB. Vi ble kjent gjennom Barnevernsbanden, som var... Noe av det som herja eller tok over Norges historie, bla bla bla, du vet hva jeg mener. Uansett, systemet er fucked up. Vi har vokst opp i dritten. Det er ikke alle som kan sitte her og si det, men jeg snakker for veldig mange kids, og veldig mange som ikke er på bra steder nå, som ikke er her i det hele tatt nå. Og for de som har klart seg, den lille brøkdelen som har klart seg, og det er noen som har skyld i akkurat at ikke vi har klart oss, eller at visse ikke har klart seg, og det er systemet selvfølgelig. Og derfor... Fuck systemet. Det er fucked up, man. Virkelig. Se rundt deg. Skikkelig fucked up. Men vi kan gjøre det bedre. Vær med å gjøre en forandring. Vær deg selv. Ikke gå mot strømmen. Gå med strømmen. Gå mot strømmen. Du vet. Som jeg sier, vi har vært... Jeg har brødre som har vært innelåst siden de er 13 år. Som har vært ute maks 2 år. Vi er 25-26 nå. Vi har vært innelåst hele voksne livet. Pluss halve barndommen. Tenk deg det. Det er syke greier å... Og nei, det er ikke måten å kurere en ungdom på å prøve å redde en ungdom på, å prøve å gjøre han til et bedre menneske. Tror du innlåsing vil hjelpe? Hvilket det, vet du? Rehabilitering. De rehabiliterer alle skittne svin, men også vil de ikke rehabilitere. De skal gjøre oss til samfunnsfiender. Det er der de tjener penger. Har flyttet pakker siden jeg gikk ut av barneskolen. At jeg skulle komme meg hele tiden, noe de aldri trodde. Husker den tiden alle mente jeg var gal i hodet. Ville gi meg en diagnose. Tror ikke på de greiene den er overhodet. Men så mange, mange i våre venngjenger har blitt feilmedisinerte. Blitt fått depresjoner av det her. Folk som ikke er i dag på grunn av det her. Og jeg mener det er en veldig feil måte å approache en ungdom på. Og si de feiler noe, at de må medisineres. I stedet for å faktisk se hva som virkelig trengs i den ungdommen. Stimulans, kanskje gi dem noe de liker å gjøre, kanskje holde på med musikk, kunst, ikke sant, de her greiene. Så nei, helt imot denne diagnostiseringen de har holdt på med i visse perioder. Jeg vet ikke om det har blitt bedre nå, men mange som jeg har blitt vokst opp med mange feil diagnostiseringer, og har måttet slete med de her rusbrukene i lengre tid. For vi var kids, de ville prøve å gi oss diagnoser. ADHD, ADD, så vi var hyper, prøvde å gi oss medikasjon, medisinering, alt det her. Jeg takker nei til alt, drømmer selvmedisinering, røyker litt, chiller, du vet. Og yes, så det er det som tar opp den delen. Man er bare G i blodet, hadde kalt en G-agnose. Ingen jeg kan si meg noe. Falt i feller tidlig mod og jorda gitt meg alt for mange sjanser. For jeg var født av engler, stått og passet på meg. Så jeg sier mann, ingen stopp seg rett frem. Takk og Gud, hver dag. Gucci belte? Nei takk. Louis Veske, brenner han. Jeg har opplevd alt for mye. Jeg vet ikke hvor jeg skal begynne hvis det er det, men som jeg mener at englevakt er en spirituell person. Og for å være her i dag, for å kunne stå her og puste og fortelle mine historier, så mener jeg at det har vært noen krefter der for å passe på meg. Det går jo ut på hva som er image i dag. Hva folk ser opp etter, spesielt ungdom, usikker ungdom, hva de jager etter. Hva de føler at ikke de kan bli sett, eller at ikke de blir anerkjent hvis ikke de har disse greiene. Og så går vi inn i hvem er det som har lagd disse greiene. Det er europæere. Europeiske designertøy. Hvem er det som går i det? Det er minoritetsgrupper over hele verden, spesielt. Vet at de på toppen vil ha alle folk i fella. Jeg sponsorer ikke de som satt meg ned for fedre i lenker. Her går du tilbake til akkurat det samme greia, den europeiske makten som har gjort akkurat det her. Som har gjort det her med å pushe oss inn i de her greiene, pushe oss inn i merketøy, og for at vi kan investere noen av våre egne.
Hvorfor er det ingen av oss som har designet tøy, ikke sant? Og jeg skal ikke sponse de samme folkene som tok og satt mine forfedre i lenker. Og nei, kommer ikke til å sponse de her folkene. Lager heller mitt eget merke og investerer i oss selv. Mye smartere. Ikke feller til, men jeg kommer også opp. Jeg er fra plassen hvor det er vanlig å slåss til blods. Der hvor vi er alt for ingenting og jager illusioner. Alle her er fastbestemte på å fucke millioner. Vi fucker over våre egne som noen idioter. Men se ikke fienden som programmerte våres hoder. Må være ærlig, vi er lett å temme. Rikdommen vi lengter etter er ikke ekte. Åpne opp øynene, elsk de neste. Som du hører, de sender oss mot hverandre. Det er alltid vi som er fienden, ikke sant? Vi vil alltid finne fienden i neste nabolag, fienden. På neste hood, sånn har det alltid vært. Det var Bloods & Crips, Latin Kings, Dominicano-gjenger. Du vet, jeg har vært over de her stederne. Har familie i de her stederne. Har nettopp en fetter som ble drept for 4 uker siden. Og jeg sier, det er ikke noe joke. Det er de som programmerer hodet vårt til å tenke akkurat som vi gjør. Til å jage, til å hunte ned våre egne i stedet for å se hvem den ekte fienden er. Det er det de sier at når vi er for fokusert av å slåss med oss selv, så vil vi ikke se hvem som egentlig har programmert oss, ikke sant? De vil ikke se oss samlet, det er splitt og hersk. Eliten vet at sinnet er det viktigste vi har, man, for å finne frem. Ingen tenker selv lenger, det har blitt inn og verre ignorant. Like glad og careless, man, den verden nære fitte kald. I dag, vi kan se hvem er det som leser en bok i dag. Ingen leser en bok. Alle er inne i mobilen, dealer med seg, sosiale medier, ikke sant? Det som er designet for å holde oss nede. Og nei, jeg mener at en ekte rikdom, det er kunnskap, visdom. Og ikke det du har på deg. Det er det som definerer hvem du er. Du ser, alle er ignorante i dag. Så det er det de pusher på oss. Det er inn å være ignorant. Det er sånn det har blitt, dessverre. Veldig trist. Jesus var ikke hvit, og ble aldri født en vinternatt. Jeg fucker ikke med religion, men vet Gud, se hver minste sak. Ingen går og straffer, snart står Babylon i flammer. Så det da må jeg behandle klokt, men samtidig ta sjanse om mann. Som du ser, alt som har foregått, 2020 har vært et helt crazy år. Og det har fått veldig mange til å åpne opp øynene for disse greiene. Og selv om de fleste av oss ikke er rasister i dag, så ligger det enda noen undertoner av det her i samfunnet. Fordi det har vært de maktene det har vært i verden. Og som statuerne har blitt revet ned og alt det her. Og jeg mener, som jeg sier, bildet av Jesus er det første bildet som skal rives ned, hvis det skal være sånn. Jesus var ikke hvit, Jesus var svart, så enkelt er det, hvis du leser skriftene, og hvis du vet hvilke folk som bodde i Israel i den tiden. Det er ikke bare i USA, det kom helt til Norge, Sion, alle de her grupperne, overalt. Nei, så jeg sier bare at Babylon brenner, mann. Det er heavy akkurat det som foregår, og det blir et maktskifte, et heavy maktskifte på G, og de gjelder bare å holde hodet kaldt. De sier, Marte, vise som slanger, men fredfulle som duer.